Jeg vet ikke helt hvorfor. Ja, det er, kanskje de tenker at nå er det Blueside, og vi ønsker ikke å få Dipsy over på Irelia, men da spørs det om de til og med må banne ut Hekarim her også, hvis de ikke har en annen måte å svare på det på. Eller kanskje løs den lane-swap-situasjonen litt. Ja, på en annen måte, rett og slett, enn det de gjorde i kamp nummer 1, for det fungerte ikke helt å stenge ut Dipsy. Og det viste seg ut mot midgame at han, når han fikk lov til å gjøre hva enn han ville ha i teamfight, så er Homeguard på en Hekarim med en Orianna stående i midlane, muligheten å legge den ballen og få inn sin egen shockwave ut. Ja, det ble ikke pent. Nei, absolutt ikke. Så får man se hva videre blir. Aurelia og Zed var ikke de samme bands de hadde siste runde, hvis jeg husker rett av Celestial Gaming. Og det er ikke respektband ut fra hva bruksområdet de gikk for siste runde. No name, så jeg vet ikke helt hva Celestial Gaming tenker i bandfasen. Det er to andre bands. Sandy har jo spilt ekstremt mye Zed. Han liker disse aggressive Assassin-champene. Han har allerede vist at han kan spille litt mer defensive champions som både Xerath og Orianna. Og dette liker jeg veldig godt for No Name også. De bytte om den siste banden sin når de ikke var Blueside. Så bandet de ut Jarvan, men denne gangen så lar de Jarvan komme igjennom. Og det overrasker meg veldig hvis det er noe annet enn en J4 førstevalg her låst inn for biffen i jungelen. Skal ikke tulle med Rexa i jungelen heller. Det er jo veldig sant. Sisyphus har jo også fått Rexa fram med Kalista og låser faktisk den inn også. Enda høyere på prioriteringslista enn Jarvan. Jeg tror det kan være et veldig greit valg for Celeste Gaming, fordi Minimood han gjorde det ganske sterkt i siste kamp, men jeg synes de andre gjorde det litt sterkere enn han, så at de bare åpner opp for at Minimood kan få den gode champion, det åpner mer opp for at Celeste Gaming kan få flere andre gode champions. Se nå, Jubel har fått Jarvan. Jubel er sterk på Jarvan, og jeg tror kanskje det kan være litt skummelere enn Minimood på Kalista. Det må bare vente og se, selvfølgelig. Og Xli, Janna er jo kanskje den mest populære champion for tiden, nesten alle plukker den opp. Så ja, det skal bli interessant å se hva de tenker på, fordi bandfacen også forvirrer meg litt. Først imponerer Celeste Gaming meg med en stor bytting, mange interessante plays early game. Og nå i Champions-lekt også, så har de siktet seg inn på et eller annet. Så jeg vet ikke helt hva de tenker på der, men de har nok sannsynligvis en god plan, så ikke jeg ser enda. Det er ikke noe tvil om at norskeren i hvert fall bør du ikke se den runde nummer 2 til på Janna fra Speedcraft. Kjempekamp! Rett og slett ut både early game og ikke minst mot de senere store teamfightsa der Janna virkelig kan vise fram sitt potensiale. Med å låse dem ut fra de områdene de Celestial Gaming egentlig ønsker å gå hardt inn på. Og selv om det er Thresh han skal få prøve seg i stedet for. Og Rek'Sai faktisk får biffen Jumeren i stedet for. Dette er allerede en skummel line-up fra No Name. Norskeren på Thresh. Dødelig! I tillegg har han assistanse av Minimood sin Kalista, og biffen på hans ekstremt farlige Rek'Sai. Noe biffen elsker, så er det å få map-kontroll. For han har liksom en god, jevn og konsistent spillestil der. Han er god på de aller fleste punkter, og hvis du legger til en champion, så gir han veldig god map-kontroll i tillegg. Det er en så god kombinasjon for biffen. Det er liksom den champion som er perfekt for han. Og nå har han en champion, så neste game, de kan slite litt. Men fortsatt, offen beveger seg inn på en mer tryggere champion med vett, passer hans nydelige spillestil. Xerath, jeg tror han assisterer laget. Cheesy, det var en stund siden han begynte å trekke inn Miss Fortune. Og forhåpentligvis blir det litt comeback nå, fordi jeg vet nøyaktig at Cheesy kan få til noen magiske ting når det kommer til Miss Fortune. Ja, Ari har også fått komme seg gjennom, og Miss Fortune faktisk låser dem, sier. Ja, vi hører du si det, men jeg er jo overrasket likevel, og Offen går faktisk over på at Therese føler seg mer komfortabel, men nei, Ari er det som låses inn der. Ja, nydelig. Jeg sier at Ari var kjempesterk, det er jo vanvittig hvor mye jeg blant annet. Ja, skal vi ta fram Bjørksen kanskje på toppen av lista ut fra hvem som viser fram hvor sterk den nye mobilitetsendringen for Ari faktisk er. Det er som når Riot rett og slett nerfa Lucian, ikke den siste jagen, men den første jagen, der plutselig da bare dashet rundt overalt i stedet for. Men nå spørsmålet da, i topplane, Dipsy har vist frem både Fizz og Hecarim. Vi så Hecarim nå game 1. Jeg ønsker at han har vist Fizz i stedet for game 2. Jeg håper å se Dipsy på en ny champion. Eller jeg blåser egentlig ikke av Dipsy spillet, fordi Dipsy han spiller nesten bare morsomme champions på tiden, så jeg kommer ikke til å bli skuffet uansett hva han velger. Hvem mindre han velger Cassiopeia selvfølgelig, men det skal bli interessant. Han har snakket om å dra frem Fizz, men Hecarim hans er jo nydelig. Men kanskje vi ikke skal overbruke den championen.
Det skal bli spennende å se hva de velger inn. Amumu hadde jo vært noe rart nå, men jeg tror nok bare de tar og leker litt med våre caster-hjerter når de bare flytter frem og tilbake. Kennen blir lost inn for Dipsy! Wow! Kennen er lost inn for Dipsy? Kennen, can you do that? Veldig vant til å se, og spesielt når han har vist fram både så mye fiss og Hecarim i det siste. I det vi har sett både i offisielle kamper og solo-ku. Og får jeg se, jeg sier faktisk holdes over til øyeblikk for Miesiela også, det her kan bli en sprue kamp. Jeg vil si lokke inn Azir nå. Jeg vet allerede at Miesiela var en av de første norske som begynte å dra inn Azir i topplane. Og hvis han igjen kommer inn med Azir, jeg kommer til å digge det. Han er så morsom å se Azir. Det er en champion som ikke flytter vekk fra ham. Men ja, det, jeg tror det kan bli veldig mye morsom. Og Fizz, jeg vet ikke helt om Miesiela har prøvd seg på Fizz enda, men det har blitt et populært valg i topplane. Fizz har jo alltid vært en irriterende champion fra den dagen han ble releaset. Jeg husker bare første gang han ble releaset, sette jeg selv i solo-Q og tenkte, åh, når jeg opp mot den Fizz, han kan ikke være så sterk. Åh, jeg ble knust. Og den historien har vært en gjenganger til den dag i dag. Fizz er en irriterende sterk champion, men nei, det er ikke det som blir locked inn. En Swain blir booket opp på Miesiela. Jeg elsker Swain også, jeg er allerede fornøyd. Nei, kappen kommer til å bli nydelig. Jeg sitter her og prøver å skjønne på hva som egentlig skjedde denne pick-and-banner-facen, men det virket som om de prøvde spesifikt å rette seg ut mot enkelte. Jeg skjønner meg ikke på Celestial Gaming sine bands nesten i det hele tatt velges med det snarere. Veldig sånn, ok, det her er en champion du er god på, da tar vi bort de. Og så er de åpnet opp for at alt kan væres med. Og i stedet for så står vi da igjen med en LeBlanc, Kalista, Rek'Sai, og så Kennen i topplane. Jeg tror litt Celestial Gaming tenkte, vet du hva? Vi kommer til å bringe vår beste komposisjon. Vi lar dere ta det beste også, så skal vi ta og måle størrelsen opp mot hverandre der de står i et clash med deres sterkeste champion. Det er interessant å være som plukker til begge siderne. Begge lag har ekstremt stort potensiale. Jeg elsker å se hva som skjer, men topplane skal nok bli den lane jeg gleder meg mest til å se på. Kennen og Swain. Det er ikke valget å se hver dag, og nå skal disse møtes opp. Det kommer til å bli så gøy. Der er alt sammen låst inn, klart det. Ingen endringer som er desperat inn, men vi har en tradisjon som vi skal holde tro, Smiley. First Blood. Og det her er nå snakk om en mystery skin. Hvor er det du velger å sette din knapp? Wow. Vet du hva? Jeg tror jeg setter pengene mine på midlane. Biffen, Sandia mot Boffen. Det var akkurat det jeg hadde tenkt å si. Yes! Men vet du hva? Jeg tror etter å ha sett norskeren ut i KPN virkelig kan brillere seg frem her. Jeg tror den norskeren kommer til å låse av, jeg tror det faktisk Exli han kommer til å plukke litt overraskende. Og det blir en kill på Sifius nesten med en gang kampen i gang. Ikke at Tia spiller noen rolle selvfølgelig, jeg sier bare first blood over på botten. Yes, da har man gående locked in stone, det er mystery skin på spill her. Bare å si hva dere føler om det i chatten også. Hvem tror dere tar kamp nummer to etter oppvisningen for Team No Name ut i kamp 1? Har Celestial Gaming sjansen til å hente seg tilbake igjen? Eller er det rett og slett kun dokumentarer de er gode på? Det er vanskelig å se, altså. Jeg har alltid likt Celestial Gaming sin late game spillestil, men allerede nå er jo en powerhouse som kommer ut av No Name. De har fått en utrolig sterk kombinasjon. De spiller nydelig lag. Teamworken deres, beslutningene deres er nydelige. Jeg vet ikke, jeg skulle likt å sitte i teamspeaken deres og hørt på alle de morsomme tingene de sitter og forteller hverandre og hvordan de kommuniserer. Jeg har følt med på alle de andre lagene. Ja, No Name, de har enda elude me. Jeg skulle gjerne likt å sette hva de gjort, men allerede de har bevist at nettopp hvorfor de er blitt en av, nettopp beveger seg opp til en av toppfavorittene mine til å vinne ligaen hvis de spiller sånn som dette her. De knuste tracks i siste uka. Nå ser det ut til å ligge veldig bra å slå Celestial Gaming også, men denne kampen her tror jeg kommer til å ha veldig mye å si ut fra mine, for mine inntrykk videre i sesongen. Ja, det liker jeg også en bedre posisjon for Celestial Gaming når vi har spesielt da jubel over på en champion han liker veldig godt. Synes det var litt merkelig at de valgte å prioritere Kalista over Jubel, spesielt når det er Jubel de har bannet spesifikt mot begge to kampene gjennom. Det er som, ok, nå legger vi alt fokuset på Jubel, og så lar vi han få den helten han vil ha allikevel.
Det kan hende at de tenker, vet du hva, første kampen var lett for oss, nå gir vi åpninger for at Jubel skal kanskje få spille en champion en litt mer komfortabel med. Det kan være katastrofalt for NoName hvis de plutselig begynner å undervurdere Celestia Gaming. De har potensial, de har alltid visst at Celestia Gaming de gir seg ikke opp uten en blodhard kamp. Så er det et mørkt når NoName viser at de er i stor form, men jeg tror hvem som helst skal ta denne runden der, men foreløpig, NoName har et moment gående med seg, de klarte å vinne første kampen, ganske overbevisende, de tvingte Celestia Gaming til å ta seg en surrender, et ganske tidlig kamp nå faktisk, hva som helst kan skje, og nå beveger vi oss inn i en myteomspunnen kamp nummer to. Hvem er de som greier å hente seg inn tilbake igjen? Celestia Gaming var ubeseiret, er ikke det lenger. Og da spørsmålet om, er det troen vippet bort og allerede innhentet på direkten for Team NoName? Det er opp til kamp 2 å vise hvem av de som er mest imponerende. Og det er litt av en sprø kompetisjon vi har her. Ser du noen laneswap-situasjonen skje på nytt igjen her, Smiley? Kennen er jo kanskje det et av de tingene han er bedre på, hvis det skal bli en laneswap. Hvis det skal være en lane swap, så må det ikke være Celestial Gaming som gjør det igjen, men en Kennen kan nok klare å farme alene. Han er en range champion, en lang poke i tillegg. Swain kan også farme alene, men han er ikke like effektiv på det, så jeg tror nok det har gått mer i NoName sin favor, hvis de hadde prøvd seg på en lane swap. Jeg tror ikke det kommer til å skje. Jeg tror Celestial Gaming tenkte, vet du hva, vi prøvde noe nytt siste kamp. Det fungerte ikke helt for oss, men vi fikk ikke det ledelse vi hadde håpet på. Og nå tror jeg de kjører litt mer standard taktikk, og det er nettopp det de ser ut til å komme til å gjøre. Begge lagene sprer seg jevnt utover, det blir nok ingen invade, og det blir nok en rolig to første møter før vi ser disse lagene barka sammen i episke møter. Man ser de har respekt for hverandre her i midlien, og bare ønsker å danse litt for å si good luck. High five! Jeg liker den, han viser frem litt sånn ekstra sportsmanship seg imellom. Altid god stemning. Får se da, en ting jeg er veldig spent på her, Smiley. Er jo faktisk Rek'Sai på biffen. Hvor god er han med en her helt ny champion og viser frem det mye stønn du kan få ut fra en Rek'Sai om han skal få ut det. Danse litt her mot Jubel og gjør mye skade i et par kombinasjoner. Ja, det er små møter, altså. Jeg tror virkelig at han kan få gjort noe med Rek'Sai. Han har imponert meg veldig mye så langt. Ja, det er vanskelig å komme seg forbi Jubel. Han har vist en ekstremt stor styrke i jungle siste. Oi. Biffen går dypt og tar mye skade og må faktisk hjem igjen der. Med en gang etter å ha tatt så mye skade. Nå heldigvis tilbake opp igjen nesten hele veien til jungle campen sin. Fordi det er såpass lenge til fortsatt. Ja, hvis det er noe jeg håper å se mer av denne kampen enn sist kamp, så er det flere teamfights. Det ble så få av det når det først ble teamfight-fasen i sist kamp. Så var allerede NoName så utrolig langt foran. Altså, det er sant. Ja, startet med å treffe den første distortion på direkten ut. Jeg er utrolig spent, og jeg ble litt redd når du sa og tok veddemålet på at det er i midlane. Du kommer til å få se førsteblad for Sandia. Han er så god på de, spesielt når han virkelig får vise deg frem med Micronen sin i de situasjonene han skal ses til. Han, det er en grunn til at han var oppe og lukta på rank 25 challenger her helt i begynnelsen av sesongen. Ja, definitivt. Det er skummelt, og jeg tenker at jeg dro heldigvis det lengste strået denne gangen, skulle jeg tro, ut fra oddsen selv. Han har den mobiliteten, han går ikke så veldig lett ned, og killpotensialet er ikke så veldig stort i botten. Den er mulig i topplane, men fortsatt er det ikke den letteste lane. Men ja, det blir interessant å se utviklingen foreløpig, men vi må nok vente at vi begynner å nå sweet spoten på level 3-4. Se hvem av junglerne som begynner med aggresjon først. Alt kan skje, kampen er veldig åpen. Nei, for å se, jeg hører du si det ikke er potensialet her i botlane, men jeg er jo helt uenig. Så får vi se da, hvem de ser Sandia. De er så aggressive på hverandre, spesielt da Sandia over på buffen. Ja, det er så å si bare å vente. Begge junglerne beveger seg rundt, de beveger seg for å ta sine buffs nummer to. Level 2-levelene er oppe på så å si begge spillene. Det er ingen spesiell favør av noen av siden i topplane. Mie Sjelo har blitt skubba tilbake av Dipsy ganske mye. Han er 10 CS bak allerede, skubba under tårnet, mister mye farm. Swain er ikke den sterkeste early game farmeren, og det har Dipsy skjønt. Og kjører super aggressiv stil. Han har vært tilbake 10 mot 17 i de neste to veiene som kommer på. Det er jo et helt wave rett og slett han har mistet på der, så det svir ganske hardt mot at Celestial Gaming allerede er dyttet så hardt tilbake, både i topplane, også i botlane, presset helt under tårnene.
Mye som gjøres riktig, ser du Admin selv, og han kan kombinasjonen også hvis det kommer til det. 1, 2, 3, står mye skade, men det er opp til Biffen her. Hvilken lane du skal prøve å hente tilbake inn i det hele. Og hvor er han muligheten til å prøve å få ting til å skje? Biffen, se han prøver også å få wards inn for å prøve å se hvor er det egentlig jubel igjen. Ja, men ser så aggressiv det er. Både top lane og bot lane pusher ekstremt hardt i midlen nå. Faktisk er det Sandia som presser på. Det åpner ikke for at Biffen kan ganka, men jubel. Han kan ha en gankfest når han begynner å nå det sweet spoten. Men han har liksom ikke en passende sweet spot level selv for å begynne å ganka. Jeg tror det blir kort tid. Det er nok enten bot eller mid. Det kommer til å skje sannsynligvis bot lane. Bare se så åpen Siphius og norskerne. Men de har vært kontroll. Wards som beskytter dem da, heldigvis. Han har kanskje skjønt også at de er veldig åpne og da spiller de safe i stedet for. Da vet også Sandia at ok, her er jubel i bevegelse rett rundt midlane. Biffen ser at han er klar også. Ganske nær i posisjon hvis det skulle skje etter å komme en countergank. Men det trengs nok ikke. Nei, absolutt. Bare se den aggresjonen i midlane. Både Boffen og Sandia klør på hverandre med det beste ved arsenalet sitt. Junglerne er fortsatt litt lite å se til. De prøver å finne åpninger, men ingenting så langt. For mest av farming, jubel går litt dypt inn for å se hva han kan få gjort. Top lane, Dipsy har tatt ganske mye harass av Mies Yellow. Og det er fortsatt ikke noen teleporter brent. Men farmledelsen begynner å trekke litt ifra i favør av No Name. Ja, det er liksom de små forskjellene, og heldigvis Mies Yellow har fått hentet seg sikkert. Den avstanden har blitt større, men den har blitt mye, mye jevnere. Skal vi se da, når det nærmer seg første ganken, vi ser jubel. Han gjør det han gjør best, han setter opp teltet sitt rundt midlane. Venter og ser etter muligheten. Nå er en LeBlanc relativt vanskelig å komme seg på. Men hvis han først gjør det, så kan den lane begynne å snowballe. Ja, det skal bli interessant å se. Fortsatt har ikke Biffen prøvd seg på noen spesielt store triks. Han har vært en konsistent farmer. Han trukker foran 7 CS foran jubel. Det er ganske mye for å være en jungler. Bare 6 minutter inn i kampen. Men jubel, han leter etter et kill, og før eller siden så må han finne den lille jubelåpningen sin. Vi får se da. Han kommer til å se etter den i hvert fall. Brukt mye av tiden sin der i midlane med Sandia. Han spilt trygt. Han vet at det er han som er i fokuset rundt. Det er i midlane. De kommer til å prøve å se etter de kombinasjonene. Den gang ei, Sandia. Denne gangen trygt. Han ble plukket flere ganger i forrige kamp. Men ikke denne gangen. Nei, definitivt ikke. Det har vært en mye roligere kamp enn jeg hadde forberedt. Det er ikke noen spesielt lette lanes og ganker. Nå ser det ut at din predikasjon kan fungere veldig godt i botlane. Jeg plukker fly også, vet du. Da blir det helt korrekt. Som spådd. Og noen venter seg med et veddemål tapt for botlane. Tusen takk, norskeren, for en hook! Ai, det kan jeg må gi mye respekt for. No Name, en nydelig executor gank. Det var litt, stilte seg litt ekstremt åpne. Se, Boffen også tar mye skade, blir låst helt fast også. Ignite, vente der, Sandia, etter muligheten sin for å gjøre den siste avgjørende skaden. Men, ja, jubel, imens dragen tas blindt på andre siden, altså prøve jubel. Og se etter en gank i topplane, men se, han pinger på det, han vet det! Dipsy vet han er der! Ting går akkurat i den favøren av det No Name håpte på. De sikrer seg en god first blood. Regerte lynkjapt, sikrer seg første drag i tillegg. Til å være så tidlig i kampen allerede, sikrer seg en 1000 gull elise og dragen. Det er en mye bedre start enn de hadde i sist kamp. Og ja, de viser rett og slett at de er i stor form. Og CS2 Gaming, de sliter, de begynner å falle bakpå, men selvfølgelig har vi troen på at det kommer til å bli en veldig jevn kamp. Vi har ikke sett så veldig mye enda. Nei, det er jo virkelig sant, og jubel har ikke fått lov til å vise frem så mye heller. Han har brukt mye tid på å vente og se etter muligheten med No Name. Han har vært veldig bevisst på å ta ekstra godt behold for hvor er jubel, hvor er bevegelsen hans, hvor er det sannsynlig at han sitter og ser etter sin mulighet. Og han har blitt lest bra. De har ikke blitt funnet ut av posisjonen helt ennå, så nå gjelder det ikke å bli kjepphøy. Bare hold seg kald. Fortsett det tankepresisjonen de har hatt så langt. Det skal bli interessant å se. Sandy har brent av mesteparten av gapklossene sine. Jubel kommer fra sitt der. Han kaster ikke vekk tid. Han tar ikke å nøle. Han bruker flash til å unnslippe Sandy. Han er aggressiv, men han er ikke dum aggressiv. Nei, vi får se da. Biffen går dypt inn. Prøv å se etter å ha muligheten til å plukke jubel her mot Red Buff. Men da får jubel også se at her har han vært tidligere. Så vi ser at de hopper faktisk på. Prøv å få Sandy. Han har akkurat blitt level 6 jubel. Da får han ikke. Og da ligger Biffen og venter på Red Buffen. Ja, det
Det er mye interessant, og Biffen går ekstremt aggressiv, men bare se så mange tunneller han har fått overalt på kartet. Det har ikke vært så veldig flink til å prøve å klære deg ut til Lestil Gaming enda, og jeg tror at hvis du ikke er aggressiv og klarer å klære ut tunnellene til en Rek'Sai tidlig i kampen, da sliter du late game, fordi Rek'Sai har så mange mobilitetsmuligheter når du får veldig mange tunneller over kartet. Og hvis ikke disse blir klæret ut av aggressiv spilt av Celeste Gaming, så er det ekstra skummelt når det blir forsøket bak det. Åh, norskeren hopper rett bort, Sisi. Ingen mulighet, og for et hook! Låse, og da har vi flashet. Er det Madlife? Eller er det norskeren? Dessverre ikke noe kill på dem, men for noe plays han faktisk viser frem her. Det er 15 år gamle talenter, altså. Det må bare skilles og nevnes ut. Se den kombinasjonen han tør å vise frem der. Tore Hol, Eiflesen. Kjempeartig å sitte og se på. Oi, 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 det er så utrolig mye spennende. Sandhya prøver å fjerne seg boffen, da får det også! Sandhya får det der unna jubel. Dessverre ikke, men at han greier å plukke med boffen selv om jubel er gank. Det er mye som går noen i sin retning, Smiley. Og her går han inn for å prøve å ta Miss Gjelle også. Får den riktige stønn opp, og der er ulten også til Dipsy. Har de skaden som skal til, biffen går lav. Den også, killen går rett. 3-1 med en gang. Alt går Nordheim sin vei, og ja, det er ganske fortjent. De spiller fantastisk i samtlige lanes. Ja. Norskeren, han... Mad-norskeren, tror jeg nesten må begynne å kalle han. Det var en fantastisk spill av mestring av Thresh'en hans. Klarte å gjøre det ekstremt godt mot Cheesy. Fikk ikke kill, men tror nok det blir gjør mer skade mentalt. Og da er det et par veldig fint fra Axley der, å få den riktige mansonen. Bevege seg ned, og vet at, ok, der er hooken. Da må jeg bare ned for å redde alle carryen min. Og gjør det godt også. Fantastisk, fantastisk spilt av No Name så langt. Siste game, men de har fortsatt, ikke så veldig dårlig igjen. Har en jubel, har begynt å få den lille ledelsen han trenger. Han begynner å bli mer mobil, mer aktiv i lanes. Offen ligger litt bakpå, det er litt skummelt når Sandhya blir såpass sterk. Topple nok ser det ut at faktisk at Dipsy er sterkere på Kennen enn jeg så for meg. Det er interessant, det er så mange muligheter her, men foreløpig No Name spiller smertefritt godt. Se den CS-ledelsen i top lane. 81 mot 54 er det faktisk der oppe i top lane. Ja, se den fine harassende. Dipsy er jo like treffsikker som norskere nesten når det kommer til skillshots. Og vi begynner å late som at han har vært Madlife hele veien rundt, og se Sandhya. Ja, det var redd for når han kom seg opp på en så mobil champion som det. Biffen ikke redd heller for å gå så dypt om. Jeg tror han fikk... Nei, han fikk ikke smiten der forresten. Det var det jubel som gjorde. Kan ikke outsmite jubel, det går ikke. Nå ser du at alle tre lanes faktisk har Celeste Gaming tapt. De blir presset på. De må ta respektretrett i overalt, og det er ganske skummelt. Dipsy tar jo outzone i Mies Yellow. Offen noen har kjørt seg en super defensiv taktikk i middagen, og så sist Celeste Gaming har vært under tårnet sitt hele kappen. Biffen går sagt inn jubel. Blir plukket også av Sandhya. Ikke helt nok skade, Biffen. Snipe! Snipe Arena! Det er Norwegian Sniper, tror jeg vi kaller det, på direkten ut. Og se Dipsy også går hardt inn på Mies Yellow. Har du skaden skal til her, Dipsy? Tar veldig mye fra en full lane som står og skyter på tabbe. Men alt det andre, og den biffen at han får med i bakgrunnen, går hardt inn for boffen også. Han blir låst fast. La dytte dem på hverandre. 4-2 i kills, og for en aggressiv kamp vi driver og ser på nytt igjen i ulike lanes. Jeg synes det var litt rart at boffen egentlig ikke tok å face-blokke for jubeler, men så kom denne biffen snipen inn. Det var litt rart. I tillegg, Dipsy blir litt overivrig i topplane. Prøvde seg på et godt forsøk. Boffen! Bomme dessverre på et par skillshots der, og da går det ikke helt den veien man skulle hoppet norskeren. For han har lov til å bevege seg nærmere dragen. Det er 50 sekunder til dragen er oppe. Og han klarer det som er awards rett i direkte nærhet av dragen. Ja, ting går nå den sin vei. Celeste Gaming prøver seg på noe, men de har vært litt uheldige, må jeg si. Jeg vet, de kan treffe disse abilityene sine. Vi har ikke fått det helt igjen da. Norskeren, enda et skummelt forsøk. Tålmodig, de går hardt på for å prøve å se om de ikke kan få med Kalista. Exhausten treffer godt på, så her er Mies Yellow med sin teleport og jubel på vei over. Dorskeren, veldig fin flash for å komme seg unna, men det er kanskje akkurat ikke nok allikevel. Sifius vil falle, norskeren også låst fast helt alene under tårnet her, og selv med biffen på vei over, så er det 4-1 går for lett. Sandhya går hardt inn på boffen! Åh, boffen greier å holde deg i livet. Dessverre ikke. Og da er det faktisk et øyeblikk her hvor tre mann er død på Team No Name. Og endelig Celestial Gaming var det noe som gikk rett.
Ja, nei, når siste gamen de spilte så utrolig fint, de rett og slett, de visste at noen kom til å være aggressive, og da kom Telepart inn av Miles gjeld, og klarte etter å splitte de. De brukte så mye energi og tid nå, den der, på å prøve å ta retrett, at de bare rett og slett ble sakte og sikkert plukket opp. Norsken prøvde å redde sin makker Minimus så mye han kunne, men når Minimus gikk ned, var han i dårlig posisjon, der kom Jubel, lokket han ned, det ble to raske kills der, det ble en mid-trade i midi samtidig, og Dragen var jo helt åpen for Celeste Gaming for, 1-1 i Drage. Gullens gjennomsnitt, Noname har fast en fordel, de har den ene av tårnet og en god CS-delelse jevnt over. Celeste Gaming, er dette comebacket? Se, det virker som han nesten ble litt kjepphøy der, og glemt litt at opp, så må vi faktisk tenke hvor er Jubel å finne seg akkurat nå, ikke minst Boffen, han kan jo, nei, Mies Yellow, han kan jo teleportere seg hvor enn som helst. Så får vi se det andre, startet hele med at Dipsy feilet den 1v1 i topplane mot den veldig underfarma Mies Yellow, og nå er det tilbake på 5-5. De har sjansen til å ta det tilbake igjen her. Norskeren, hvor mye mer flash replace kan du gjøre for å hente laget ditt tilbake? Dipsy reagerte jo med å sikre seg det tårnet i topplane, og nå ble det nettopp et bottom-tårn i tillegg for Noname. Han har fortsatt telepåten sin oppe Dipsy, så mulighetene for noen splitbush er der, men splitbushet mot tårns, to lanes som i både topp og bot, så han mistet autotørret. Det er ikke helt optimalt, og Dragen er som sagt nede, så han har liksom en telepåten som ikke kan bruke optimalt lenger. Åh, Biffen kommer inn og flasher fram for å få den riktige stunnen. Det er sånn de også starter hele, han er ikke redd for å gå dypt inn under boffen. Og rett og slett prøver å duke ut. Arie får sine egne skillshots, og gjør det godt der. Det er et par personstreff på. Norskeren også roam opp mot midlane. Og William har muligheten til å ta ut tårnet. Se Dipsy til og med bli med på ballet. Det går, kampen går ikke helt boffen seg ved. Han er sliter litt, han klarer rett og slett ikke å fange Sendia, som har spredt rundt som en menneskelig sprettball. Assistansen for Biffen er der også. Det gikk det tredje, siste ytre tårnet ned i favør av Noname. Celeste Gaming, de er kanskje litt mer komfortabel forsvarsposisjon, fordi nå må Noname overextende, skal få til noe, men Celeste Gaming, et par sånne spesielt gode, aggressive plays som de gjorde i botlane nylig, det er det de trenger for å gjøre et comeback. De har i hvert fall sikret seg sin første drage. Det er en stor ting å ha når de begynner å nærme seg denne fasen av spillet, der teamfights har noe, level-scaling har noe, item-scaling noe, får denne damage-bonusen. Det er stort for de i teamfight-faser. Vi vet de har sterke teamfights, men Noname ser så farlig dødelig ut. Når de får gjort ting rett, så blir det veldig. Og det er Sandia som har satt i gang mye av dem. Og se her også, ikke redd for å gå dypt inn også. Bare for å se på mye informasjon han kan trekke ut til laget også. At her er Jubel nettopp vært og kommer til å komme i bevegelse. Kanskje rundt botlane. Det er der han er på vei i hvert fall nå. Ja, absolutt, absolutt. Ja, det igjen så begynner man å ha en litt sånn en standstill-fase. Se hvordan den åpner seg. Jubel står i botten. Dette kan være norskere enn noen minimum, så har litt for lite wards. Blir de fanget ut? Nei. De ser situasjonen komme av godt og fint, trekker seg tilbake. Jubel faktisk veldig lite mana han har til verden-verket. Akkurat nok til å føre et par kombinasjoner gjennom, men ikke mer enn det heller. Så kanskje det var for det beste at Sifius er veldig spent på å se. Går faktisk Runen Hurricane først. Før noe som helst annet, jeg har sett det flere Kalista-spillere i Norge som dropper å ta Infinity Edge tidlig for å få den her tidlig rune Hurricane for plukket av den så mye de kan med Rend. Jeg tror ikke det er så dårlig valg av minimodeller med tanke på hvordan de bare skubber Celeste Gaming under tårnet. Celeste Gaming kan nesten ikke være farme, de må fokusere på farme, de får ikke tre der tilbake, og det at de kan pushe alle inn så fort med en runens Hurricane, det er ganske sterkt for dem, og de rett og slett bare zone ut Celeste Gaming sin botlane. Farmledelsen er ganske jevn faktisk, og Celeste Gaming, de klarer alle å følge, men norskeren, masse mer sørger for denne lille CS-ledelsen til botlane til Noname. Det er aggressivt spillestil av Noname, og Celeste Gaming klarer ikke å reagere. Jubel er plukket også, det er norskeren som tar først bommet, dessverre norskeren der, på muligheten til å låse den tilbake igjen i det han prøver seg på å hoppe. Men det gikk til slutt, spilte til slutt ingen rolle. Sifius, han går dypt inn her for å ta med seg Chiefy, flasje, tør ikke å gå under tårnet. Nei, igjen så blir det den aggressive spillestiden av Noname som fungerer fantastisk for dem. Celeste Gaming, de har liksom ikke lyst på teamfight heller, de vet de ligger et par tusen gull bak. Gullet som faktisk stiger, for de tre tårnene nede er så cirka 3000 gull i seg selv. Tidligere har de et kill i helse, og farmledelsen så jevnt over. Celeste Gaming, de sliter, og igjen, Boffen blir fanget ut av posisjon. Og dypt her, Biffen trenger ikke å brenne så mye for å komme seg dypt bak. Prøve der, Boffen med flash. Og plukke seg med på Sandia bak, men det er ikke nok. Selv med Igniten så vil Sandia så vidt få seg unna her.
Åh, det har vært et gutsy play av buffen, men dessverre han treffer ikke skillshotene, skillshotene sine i dag. Og NoName plukker opp nok et godt kill for dem i midlane. 1-4-1 på buffen. 3-2-2 på Sandia. Det er mye aggresjon der, og mye CLO. Det finnes ingen farlig situasjon. Dipsy går hardt inn på mye CLO her, men det er mye skal komme ut av mye CLO. Og låser fast også, og da får lov! Mye har cheesy fra bakgrunnen. Står og ulte av oss og får mye skade Dipsy. Ja, vi ble imponert når han sa frem, og vi glem det her for norskeren enda et treff. Nei, norskeren med plates overalt på Twitch. Men Dipsy, han har ikke fått vist frem helt samme type kontroll på Ken som han har gjort på Hecarim, og som han kanskje hadde hatt muligheten til på en viss fisk. Vet du hva, jeg har troen på Mies Yellow under kampen, at han som kommer til å gjøre comebacket for Celeste Gaming er 3-1 på Swain. 3-1-1 på Swain faktisk, han begynner å få Road of Ages inne ferdig. Ser at Dipsy, han... To ganger i hvert fall, han har gjort en litt grann stor derp og blitt plukket opp av Mies Yellow. Og hvis han får en god posisjonering i en teamfight med nok mana, så kan det skade NoName sin, fordi NoName de mangler en skikkelig tank for utenom norskeren. Og hvis de blir truffet av all den Area of Effect-skaden til Mies Yellow, så kan det ha så utrolig stor betydning. Men NoName, de har allerede en stor fordel. Scaler jo veldig bra, så Svein. Her kommer Drage på nytt igjen. Det er Drage nummer 2 overfor Team NoName, Mies Yellow. Litt for sent ute, men han går faktisk inn her. Tør å dytte NoName tilbake, og de tør ikke å bli heller. Nei, absolutt ikke. Det var en solid Drage nummer 2 plukket opp til Begstre, var det vel, eller? Ja. NoName håper jeg hadde ment å si et øyne. Ja, NoName. Vi er fortsatt Begstre i mine tanker. Åh, Sifjordal har så mye skade hvis han bare tørrer. Han er litt forsiktig akkurat nå. Han skal gjerne ønske at han tok litt flere sjanser for å pøte på Sandia. Det der er det ikke oppskjer. Det blir låst fast dypt. Det blir norskeren også. Så han får det med seg ett kill her. Og med norskeren borte, det som sier, det er ingen tank her. Så når først institusjonen ser så slit NoName, vil holde seg gående i de teamfightsa. Nei, så jeg bare ser hvordan de setter opp her med jubel hvis han klarer å fange multimeter sin. Og den follow-upen av Svein, fordi... Området Swain sin stønne er like stor som den sirkelen som Jarvan lager. Hvis han klarer å lokke opp to personer der, så er det to personer død, fordi Swain er effektskaden hans er nydelig, og du ser akkurat hva som skjedde der. De mister så mye håpet, og to tanker ser sannsynligvis til å gå ned. I hvert fall to kills. Han får med seg begge de to, plukker med seg biffen også der, han er litt uforsiktig rett og slett. Så det indre tårn for Dipsy har i hvert fall fått lov til å dytte veldig dypt opp i topplane, så han svarer med noen ting for det i hvert fall. Men de slitt, de viser jo en svakhet og viser en sårbarhet her, Team NoName i sin komposisjon. Ja, absolutt, og Celeste Gaming, de utnytter. En nydelig fight akkurat, to raske tårn og to kills. Det er liksom den turneren de tenkte, nå ligger de bare, ja, det ligger for seg 3000 gull bak, men de lå mye lengre bak, og du vet. Den kombinasjonen de har. I tillegg, Miss Fortune har jo en stor area of effect. Det er wombo-combo-potensialet. De sleit hardt early game, men nå begynner Cheesy å vise seg frem. Mie Ciel å vise seg frem. Jubel, sin ultimate, de setter opp fantastisk. Og jeg tror at det snur momentet i kampen tilbake i Celeste Game i sin favor. Vi får se. Jeg synes Mie Ciel og han har gjort det. Tappet seg en stor ryggsekk rett og slett i kampen her for å holde laget sitt inne i det og plukke av. Han plukket av Dipsy to ganger helt nesten alene. Se da der, biffen plutselig plukker med seg bluebuffen uten å mene at det burner nesten bare samtidig med at han tok seg turen bort for egentlig å plukke med seg den. Ja, absolutt. Jeg er spent her på hva de prøver, for de prøver bare å se om de kan få. Selv om de prøver bare for å få pick, Sandia går dypt inn for å få det. Og da må faktisk Gubel presse over til å gå inn, han har ikke fått så mye annet valg der. Ja, Cheesy, du gjør mye skade med den, men det er ikke å drepe noen når det ikke er en større teamfight. Ja, det er liksom det. Samtidig, han er ekstremt aggressiv. Han liksom ser en åpning, så går han inn uten å nøle. Han får gjort veldig mye skade, og Jubel har dessverre fått møte den veggen et par ganger, i hvert fall i forrige kamp også, og denne her. Oi, norskeren, mad norskeren! Ja, plukker boffen, men jeg ser Sandia, han prøver å komme seg inn, men det er Xli spesielt som greier å låse han fast når han prøver å komme seg inn, så han må være forsiktig når det går for dypt, for da går det jo veldig fort lav. Han har ikke Sonja selv, så han har ingen mulighet til å komme seg inn av hvis han først blir plukket. Nei, absolutt. Det er en interessant utvikling på denne kampen. Baron er fortsatt et lite sannsynlig objektiv, vil jeg tro, før det har blitt en god teamfight. Ingen av lagene vil prøve å svinge det ut. Og det begynner å bli så jevnt også. NoName hadde en god ledelse, det er fortsatt en grei ledelse, men de har begynt å kjent
Celeste Gaming, de har så fantastisk god combo-potensiale. Mens NoName har litt mer sånn individuell ferdighetsskills. De blir, begynner å bli plukket mer og mer ut. Og ja, det er liksom et spørsmål om tid å se hva som skjer. Kan gå begge veier gjennom kampen. Ja, det blir så spennende som det blir, rett og slett. Det er Celeste LG sin mulighet til å hente inn litt av æra. Vi har fallet så langt bak som jeg faktisk gjorde. Spesielt der i kamp 1, det ble komboen som rett og slett ble for god for Team NoName da. Så det er kanskje en litt sånn uvanthet, kanskje Kennen ble litt velmodig valgt. Nå stiller et spørsmål seg der ved Dipsy ikke helt har fått vist den skaden, men Kennen mener jeg. Kennen har mye han kan bidra med ut late game. Hvis du da får av den plutselige ulten på baklinja for eksempel, eller midt inne der, Sonja, så er du egentlig på vei i produksjonslinja for Dipsy. Ja, kampen har utviklet seg spennende. Oi, Dipsy! Og blir plukket. Har ikke Sonja til å komme seg unna gratis med en ulten heller. Men Miss Yellow, ja, viser frem at Svein kanskje ikke er noe du helt skal tro er et sykt valg fra Miss Yellow og Stressel Gaming. Nei, ja, jeg vet ikke, jeg synes den har så utrolig mye potensial på Miss Yellow. Han spiller jo fantastisk. 3-1-3, det så ut han sleit litt tidlig. Han ble skubbet tilbake. Falt bakpå på farm, men sånn han assisterer laget i teamfights. Han trenger tydeligvis ikke så mye farm. Han har agent sin, han har Abyssal Scepter. Og ja, det hjelper på, det hjelper veldig mye på. Det hjelper jo ikke buffen også i teamfights med tanke på hvordan han fjerner magic resist. Buffen dessverre viser seg at han er ikke helt i storform den kampen, men han prøver seg på store plays. Men har rett og slett ikke fått noe til å virkelig fungert for han enda. Så det er så gøy, men de snur kampen tilbake da. Blir vel så å si nesten et gratis tårn i toppen. Spørs hvor lenge... Hvor mye Mies gjelder å tørre. Ja, han blir her helt ikke redd for å ta duellen etterpå hvis den skulle skje mot Dipsy som har bygget litt. Det er så jeg ser Sonja, så skal det utsettes litt for han del. Vi kan se da, det er 25 sekunder til Dragen kommer på nytt igjen. Det kan bli den tredje for Team NoName. Men nå er Celestial Gaming mer klar på å ta en større teamfight. Skulle jeg tro Mies gjelder også med teleport. De er klare her for når Dragen skal komme. Ja, jeg tror det kan bli en veldig sterk teamfight som kommer til å ha mye å se for kampen, vil jeg påstå, ut fra hvem som prøver å stikke armen. Celeste Gaming har en god posisjon forløpig, men de trenger fortsatt Swain, han har teleporten sin. Og de er litt splittet nå, NoName, de kan komme fra alle kanter, det spørs egentlig, kommer veldig mye an på. Jeg liker Celeste Gaming sin posisjonering, men jeg tror ikke det kommer til å bli en teamfight med det første heller. Dragen er live, nå får vi se hvordan rotasjonene fungerer. Prøve å se Celestial Gaming, de er litt sittende fast i en stor vei, men de plukker norskeren i hvert fall. Rett å bli redda der av Sifius fra baklinja, som ikke greier å komme seg unna med noe heller. Mies Yellow går langt ned for å ta seg inn, men se, NoName, de er litt redde for å komme inn. De er nødt til å prøve å plukke noe på forkant, og da ser det ut som at det er jubel som skal greie å finne noe sted for norskeren. Vi funner det han går inn under, da spørsmålet Dipsy blir dyttet rett tilbake igjen. Har kanskje ikke en skade som skal til for å greie å plukke med seg noen av de her, Biffen. Greier du å snu teamfighten med laget ditt? Det er kun Mies Yellow som går i bytte for begge botlanerne til Team NoName, og Dragen vil falle også. Åh, det var så nydelig spilt av Celeste Gaming, vet du hva? Vi ser det noe mer. Nei, vent! Sandia gikk ned. Ta replay. Du ser, Celeste Gaming, de hadde så fin posisjon, de klarte å engage NoName og splitte i en tremannsgruppe på ene siden, og en tomannsgruppe som kom bak. På se engagen, de fikk gjort veldig mye. De klarte å kjøpe seg litt tid NoName, at de unngikk Swain's route. Men Minimul, han var ute av posisjonen vekk. Celeste Gaming fortsatt fanget, så Cheese gikk litt frem og tilbake, men Mies Yellow, se så lenge han er i livet der mot så ekstremt mange av medlemmerne til NoName. Han blir tatt ut til slutt, men Celeste Gaming, de får så mye tid til å plukke opp to raske kills. Dragen også går i deres favor. Nydelig spilt av Celeste Gaming. Dette er teamfighterne de virkelig trenger. En god initiate, god posisjonering. Alt var til rette for at Celeste Gaming kom til å vinne denne kampen, og det gjorde de. Å si det at de virkelig greier å hente tilbake det vi kjenner Celeste Gaming for. Store, gode teamfights. Og Mies Yellow er en av de på Swain av alle. Så greier jeg å ta deg med. Smiley, jeg lurer på om vi må ha litt mer ekspertanalyser inn av det hele når det kommer til teamfights. Med meg så har jeg hentet inn nettopp det. Hei alle sammen. Hvem er det vi snakker med her? Nei, det er en sånn, han er litt kryptisk i måten han taler på, men han er klar med det ingen andre enn BX3 som har hentet inn et medlem for å være med. Kanskje han droppet å være i spill midlaner, skal vi se for å bare være kommentator. Ja, etter å gå 0-10 så alt for mange games, så har jeg bestemt meg for å slutte med LoL og prøve på noe litt lettere da, sånn casting. Oi, shots fired. Det er vel Pribs vi snakker med nå, er ikke det? Nei, det er Hattricks. Åh, Hattricks, ja. Tiltricks.
Ja, det han. S, har du følt med på kampen så langt, Hattrix? Nei, jeg har spilt kamp før. Ja. Men det vi ser foran oss nå er et blodig oppgjør mellom No Name og Celestial Gaming. Ja. Det var en stor ledelse på sikkert 5-6000 guld til No Name tidlig, men CST Gaming, to ekstremt sterke teamfights, har gjort at de kom tilbake til kampen. Guldledelsen er bare sånn cirka 1000 i forskjell. Du som faktisk har spilt på begge disse lagene, hvem tror du er favoritter til å komme seg videre? Ja, jeg tror egentlig No Name er litt bedre, men CG er som sagt kjent for å gjøre veldig mye rart, og i hvert fall jeg hadde aldri vært klart å spille mot en MF og Swain. Så vet aldri hva som skjer nå. Ja, forløpig har Mie Sjelo spilt solid på den. Swain har fått ekstremt mye ting. Dipsy har undervurdert han også. Fikk litt grann bank selv om han zoner han ut i laning phase. Resten av no-name-komposisjonen i spillet var Sandia. Mestre mekaniske ferdigheter på LeBlanc. Fantastisk. Ja. Sandia er jo en veldig god spiller på LeBlanc da. Det er egentlig alle som gjør mye damage på veldig kort tid. Rich, er LeBlanc en type champion du selv har vurdert å mestre? Ja, jeg mestrer alle, så det er jo ikke noe jeg har vurdert, så det ikke er noe jeg trenger ikke å tenke på den gang, men ja, jeg spiller litt LeBlanc. Ja, definitivt spennende, men tilbake i kampen, så CST Gaming har begynt å få motet tilbake. De kjører fortsatt litt defensiv stil, men de virker jo også til å være litt mer åpne for noen aggressive plays. No Name, det er jo gått litt defensivt. Det ser ut at de har skjønt at CST Gaming, fantastisk sterke teamfights, de holder seg litt defensivt. De har allerede sikret seg de fleste av de ytre tårnene, så nå skal man bare se hva åpning finner de, hva objektiv kommer til å gå for, eller vil de få seg en teamfight mot en veldig sterk wombo-combo lineup som CST Gaming har sikret seg. Ja, det skjer også. X-Lee sin Janna counter jo Dipsy sin Kenny helt perfekt, bare ultraen rett unna med en eneste gang, så han får virkelig ikke gjort det han burde gjøre i teamfights. Sammen med Rexha egentlig. Mm. Ja. Ja, ut fra det lille du har sett, hvem av de tror du har best mulighet til å vinne i denne kamp nummer to? Ja vel, der forsvant han. Eskil er tilbake. Altså, sånn er det litt, når det kommer avdanket midlanere som ønsker å være med for å skal ta en del av morro, og da blir det litt sånn et par øyeblikk med Celestial Gaming. De viser jo frem så mye av den styrken de har i store og gode teamfights. Jeg tror, hva de skal gjøre? Må de ta et pick her, noen inn, for å ha en sjanse til å hente seg tilbake en norskeren? Og se hva etter det! Greit ikke å plukke jubel der. Ja, det er liksom det de prøver å sikte seg inn på. Noen inn, de har en god pick-komposisjon. De prøver å fange ut medlemmer til Celestial Gaming, men Celestial Gaming, de vil ikke ha noe mer av det lenger. De går så å si samlet som et lag for det meste. Foruten noe Mies Yellow, men Mies Yellow på Swain kan jo hamle opp med tre personer alene. De gjør jo ingen verdens ting for dem. Så jo lengre denne kampen drar ut, så tror jeg at Celestial Gaming kommer til å få et større og større fordel i kampen. For No Name, det er også taktikken deres liksom har blitt frøset fast, og de vet ikke helt hva de skal gjøre. Men jeg tror de er så usikre, rett og slett. Jeg tror de er helt rett i det at de står og ikke helt vet hvordan de skal gi svarene på. Dipsy slit med hvor han skal tørre gå der. Endelig har han i hvert fall Sonja ferdig. Da kan han komme seg dypt inn i baklinja og låse seg fast der. For det er spesielt også X-Lee på Janna som gjør det veldig vanskelig for No Name å prøve å dytte seg. Når skal du tørre gå inn i en teamfight? Når du har mulighet til å bli dyttet rett ut og spredt for alle vinner. Å, se Sandia ikke redd for å gå dypt inn, men det er boffen faktisk. Første gang treffer et par kombinasjoner. Gå dypt inn også og får fersen over boffen. Det er den første 1v-duellen du virkelig tar ut og låser frem norskeren her også. Ja, det blir redda ut av Kalista og selvfølgelig muligheten til det, Sifius. Men dæven døtte. Vet du hva, jeg synes egentlig det var litt på tide at boffen endelig klarte å slå Sandy i en duell. Sandy gikk veldig aggressivt, men han gikk litt for aggressivt. Han smelte inn i tre av spillerne til CST Gaming. Ble skubbet ned til ca. 10-15% HP, og da ble follow-upen der. Her kom jakten fra boffen, endelig følte han seg komfortabel. Klarte å få det killet, han har jakten på den så å si hele kampen. Dragen er oppe igjen, og CST Gaming det er en god posisjon til å sikre han, fordi biffen er langt vekk. Dipsy er langt vekk. Dragen har allerede begynt. Dette kan bli stort for CST Gaming for comeback-muligheter. Ja, det er ikke noe tvil om at Dragen går over i hvert fall. Da er det tre over på CST Gaming mot to. Den femte Dragen så langt i kampen. Og vi er innenfor en 400 gulddifferanse. For at No Name hadde en sånn
gigantisk ledelse de hadde å begynne med. Har slengt den helt bort, og nå alle må prøve å redde seg tilbake og holde hodet kaldt. Endelig får Sandia sin bluebuff. Det var vel også på tide. Nå vi faktisk bare 200 gull ifra at Celestial Gaming får sin første ledelse i kampen, og det hadde vært spennende å se på, selvfølgelig. Og så her, Celestial Gaming, de går samlet i en mannsterk tropp, 4 stykk i botten, samtidig har spillet normen hjemme og gått for å reagere. Og her går det min norskeren, flasher seg fram, bommer faktisk på det som kanskje er den enkleste hukken. Jeg tror han antok at boffen kom til å hoppe bort der, det gjorde han ikke Miss Yellow. Går samtidig litt for dypt for seg, akkurat unna i det hele. Men da har Dipsy mulighet til å gå dypt inn med Sinurt også, som gjør mye skade på det, jubel. Vi bytter ut for Dipsy, det er 2-1 i favør Celestial Gaming. Ja, absolutt, det var en sterk teamfight, de gjorde veldig mye rett, akkurat ut Mies hadde klart å stikke av. Norskeren bommet den eneste lette hooken her til hele kampen. Jeg tror den situasjonen var ikke mad nok for at Norskeren skulle kunne treffe. Alle vil forvente litt større place. Han antok nesten at det var mer skill hos boffen der enn det var. Nei, jeg tuller jo bare. Det ble det perfekte play faktisk for boffen. Å snike seg unna, så mistet titteren sin der norskeren ikke lenger mad. Ikke lenger noen ting. Ja, jeg får bare si crazy norskeren og se oss fornøyd med det. Det er en god og spennende kamp foreløpig. Det har vært mye mer interessante plays enn jeg hadde sett for meg. Nå får man se hva utvikling som kommer videre ut her av NoName. De begynner å falle bakpå. Gledelsen har faktisk gulledelsen har for første gang kommet i Celestial Gaming sin favør. Det begynner å se skummelt farlig ut for NoName, men jeg tror nok at de har mye kampkraft tilbake i seg. En del moral. Men Celestial Gaming de har ikke sett så sterke ut i dag som de har akkurat nå. Se den ward-kontrollen Celestial Gaming også tar, spesielt rundt den nedre siden av kartet av Summoner's Rift. Se det jo så mye ward rundt for å se nøyaktig hvor bevegelsen er, hvor de befinner seg hen. De er klart til å ta de riktig gode teamfights av og ikke bli plukket av nå som helst det. Og da Sandia blir nødt til å faktisk splittpushe alene. Kort pause ser det som her. Venter nå se hva som faktisk er beskjeden og grunnen til at de får det. Splatt ser ut til at NoName har fått på en av spillerne sine, så da blir det en kort liten pause. Men selvfølgelig, vi kan bruke denne tiden på å prøve å formidle nøyaktig hvordan situasjonen er. Celestial Gaming lå veldig mye bak tidlig i kampen. Nå har de begynt å få et comeback. De begynner faktisk å nærme seg rundt Baron. De har fått ut Pink Wards, de har fått ut en god ward-kontroll. De går litt dypt inn. Mies Yellow har en stor kose seg på Swain. Jeg tror dette blir et vanlig valg å se. Så jeg tror det. Jeg ser for meg at Baron-dansen kommer til å begynne. Ja, vi får se når de begynner rundt det, for de har jo den kontrollen og posisjonen rundt Baron også på det punktet her nå. Så jeg er veldig redd for Team NoName rundt. De virker veldig usikre på valget de skal ta fra den der kjempesolide, trygge valget de gjorde ute i kamp nummer 1. Så er det nesten et nytt lag vi ser her. Kunne kanskje trengt litt Utama Powers for å redde dem inn igjen og skrike litt til dem. Det er sånn her måten dere skal spille på egentlig, gutta. Vi ser også Sifius endelig får reconnectet tilbake igjen, så spørs det om vi kommer rett tilbake igjen til kampen. Ingen grunn til noe lengre pause, når spenningen står og kribler som mest. Celestial Gaming med ett tap allerede. Skal de miste troen på toppen av tabellen, eller beholde den, da må de ha en seier. Ja, denne kampen er så jevn som man kan bli gullmessig for å leve. Men Celestial Gaming har vist det, de har vunnet så å si alle teamfight-konflikter de siste 4-5 gangene. Jeg tror det har ekstremt mye å si, fordi de er så defensive, de er så nølende. NoName, de har liksom ikke den der samme motivasjonen, den kampgleden, blod på tann som de hadde tidligere. Celestial Gaming, de tar det fortsatt rolig, de blir ikke overivrige. Og nå skal man bare se hvem av de blir fanget ut først. Ja, det er det som er spørsmålet om de greier å plukke noen. De har selvfølgelig kombinasjonen Kalista Tvesh kan slenge den inn for å prøve å plukke noen. Men denne Jannan til X-Lee som har spilt også vanvittig godt ut kampen, samme som norskeren gjorde forrige kamp. Fullstendig på kontroll hvis de prøver å komme seg inn på baklinja. De har slitt veldig med å prøve å komme seg inn og få en god teamfight. Ja, definitivt. Og jeg tror nok Celestial Gaming, de tør egentlig ikke være så veldig aggressiv. De har lyst til å prøve å baite ut den Baron Dansen. Vi må bare se om NoName har lyst til å reagere på dette. Det er jo risikabelt å begynne. Jubel begynner, vet du. Starte Baron også, og da får vi se. Da må bevegelsen ha kommet veldig fort. Det er en recall akkurat nå fra Sandia. Så jeg tror faktisk ikke de... Nei, der stopper en recall i hvert fall. Men Baron vil være godt under halvveis før bevegelsen opp i hodet. Kjem rundt Baron. Så den blir gitt opp gratis faktisk for Jubel. Så usikker er de på teamfighten
at de gir Baron Buff over, og da kan plutselig beleiringen av basen starte i stedet for. Åh, de har fått så mye respekt for Celeste Gaming, og de har spilt så solid og no-name. De har ikke lyst til å ta en liten sjanse engang. En gratis Baron på Celeste Gaming. Det er så utrolig farlige situasjoner. De har tillegg, har de trippel Baron Buffen, de har den movement-speeden. Så hvis en teamfight går dårlig nå for no-name, så kan Celeste Gaming, de kan ta og tjene så ekstremt mye på det, for de kan jakte dem ned, de kan siege, de kan få ut tårn etter tårn. Og nå er det en 5-mot-5 siege-situasjon på gang. Celeste Gaming, dette er deres øyeblikk å begynne å kjenne. De har virkelig muligheten til å ta det inn nå. Får vi se da, Sandi, han prøver å komme seg dypt inn nå for å gjøre skaden, og ironisk nok, jeg synes det er X-Li. De er nødt til å prøve å få plukket av før virkelig kampen får starte også, norskeren. Det er ikke helt å treffe noen til å begynne med. De fortsetter beleringen ut nedover. Det er kanskje det eneste negative. De har ganske god klær. Se der, den norskeren faktisk kan bli plukket i et par raske kombinasjoner. Ja, så må Celeste Gaming til de har så mye selvtillit akkurat nå, og det fikk virkelig norskeren kjenne. De brente av en del ultimate, en del abilities for å jakte ned. Men de gjør ikke noe, noen er med fortsatt redde for dem. De gir opp tårnet, Celeste Gaming, med Baron Minions, stormer på. Skal de prøve å stikke av med inhibitor turret nå? Åh, boffen operert ned på Tiffus, da får Sandi ha svart på det på direkten. Og Dixi får for første gang virkelig brukt sin ult for å gjøre mye skade. Men det er kun én mann som har dødd, og det er så langt på siden til det er faktisk fire av dem. Som dør på Team Noname, kun Biffen står igjen etter hele, nesten uberørt. Litt merkepundig på hva som egentlig skjedde i teamfighten. Startet med at Boffen fant ett mål også. De sliter med å komme under, X-Li dytter alle bort med sin monsoon, og da ser det på den måten ut at inhibitor nummer 1 faller ned. Åh, Celeste Gaming, de har en så god posisjon, det er fortsatt Baron Buffen, de tar siege på det. 30 sekunder etter 3 av spillene kommer tilbake. Går de faktisk for kampen nå? Det har vært spennende. Og dytter rett på. De har 15 sekunder på seg før Kalista er på omstånd her. Full mulighet. De vil faktisk ta med seg kamp nummer 2 og svar på den ledelsen NoName tok. De vil få svar også serieledertittelen.